Line, ferdig med en ny treningsuke da. Vi tar jo uka litt tidligere og fri fredag, lørdag, søndag siden det kampfri. Hvordan vil du oppsummere uka her for din del? Uken har vært bra. Jeg har slet litt med diverse små skader, så jeg har vært litt ut av trening, men jeg føler jeg kommer tilbake i ganske bra form denne uken. I dag så kjører vi en del spilløvelser, kjører en litt ny kortbanevariant med litt vegger og sånn, kanskje hatt den litt i Sandviken eventuelt, men hvordan føler du den øvelsen her? Jeg synes det en god øvelse, for øvd på ettersfastninger, og vi føler vi tar øvelsen ganske bra etter hvert. Det litt rot i starten, men det vel kanskje naturlig når det en ny øvelse. Ja, det det. Ellers så spiller vi da på fra 16 og ut til dørlinja. Der du på vinnerlaget og skårer det avgjørende målet også. Hvordan opplevde du den spilløkta der med å bli 7 mot 7? Ja, jeg synes det en grei spilløkt. Det kanskje litt grann slappt til tider, men alltid fornøyd med seier. Ellers, hvordan har det vært nå med stammekter og styrkeøkter? Skjønte at dere har dratt på litt ekstra på styrkeøktene nå i det siste? Ja, etter Ylva kom ned så har vi kjørt i gang noen sirkeltreninger, så det har vært veldig bra. Ja, hvordan er det for deg å få med en ekstra bergenser her nede? Det veldig koselig. Ellers, frihjern nå da, hva blir... Har du lagt noen planer for fjerdag? Nei, vi tenker kanskje ta en tur inn til Palma og se litt rundt der. Ellers bare slappe å hente seg litt inn igjen? Ja, det tror jeg blir viktig.